Ja, jeg vil også ønske dere velkommen til møte og til en ny dag på sommersamling. Og noen har sikkert sovet godt, og andre har sovet dårlig. Og noen har sikkert hatt en god morgen, og andre en dårlig. Og noen våkner kanskje veldig tidlig, og andre kom seg ikke opp til frokost en gang. Det er sikkert så mangt, og så er det mye tanker som svirrer om det ene og det andre, og ja, og så samles vi her en ganske god flokk for å høre om Gud hadde noe han ville tale til oss. Og skal vi ta oss og be om at vi kunne få ro i tanker og sinn til å lytte til Guds ord. Ja, gode far, vi takker for en anledning igjen til å samles om ditt ord. Og må du se til den enkelte og gi ro i tanke og sinn til at du kunne få tale ditt, du kunne få legge ditt ord på hjertene, Herre. Må du forbarme deg over oss, og må du ta deg av oss, og må du bryte livsens brød og gi oss å spise. I Jesu navn. Amen. Vi skal lese fra 2. Korinterne 13, samme avsnittet som var inne på både i går og forgårs. Vi leser 2. Korinterne 13 og de tre siste versene, vers 11-13. For øvrig, brødre, gled dere, bli fullkomne, la dere formane, ha det samme sinn, hold fred med hverandre, og kjærlighetens og fredens Gud skal være med dere. Hils hverandre med et hellig kyss, alle de hellige hilser dere. Herren Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn være med dere alle. Paulus har i disse to brevene til korinterne tatt opp mye konkret, mye forskjellig, mye som ikke er godt. Og i kapittelet før her så ser vi i vers 20, kapittel 12 og vers 20, så sier Paulus at «For jeg frykter for at jeg kanskje ikke skal finne dere slik jeg ønsker når jeg kommer.» Ja, Paulus frykter at han ikke skulle finne de sånn som han ønsket. Det var mye vanskelig her. Og i kapittel 13 så sier han i slutten på vers 2, om når han kommer, når jeg nå kommer tilbake, vil jeg ikke vise skånsel. Ja, det er litt av noen ord. Han frykter for hvordan han skal finne de. Og når han kommer, vil han ikke vise skånsel. De har fått litt å tenke på, korinterne. Det er problemer, det er vanskeligheter. Og så avslutter Paulus brevet til de i disse tre versene her, og så skriver han for øvrig, brødre. Midt i alt dette vanskelige, alt dette som måtte tas opp, ja, så er det jo noe som står fast. Det er noen sannheter, og det er en virkelighet som gjelder for Guds barn. Om du får løfte blikket og se ut over de problemer og vansker som du står i, ja, så er det noe å gripe, er noe å ta tak i. Alene dette brødre som man omtaler de med, sant, sier noe om dette.
Og inne på det første kvelden, brødre, ja, de har en felles grunn de skulle stå på. Og det var Kristus, samfunnet med Kristus. Paulus og korinterne, svært ulik bakgrunn. Paulus, den skriftlærde jøden, og korinterne, denne her usedelige byen, hedninger, og vi skjønner dere mangt i livene og bakgrunnen deres som er så langt ifra Paulus sitt liv. Og likevel, brødre, ja, samfunnet i Kristus. I Kristus var de forenet. Det er et for øvrig som Paulus vil holde fram til sist. At de måtte se opp og se fram og se til dette de eier i Kristus. For det er det han hilser de med her på slutten. For øvrig, brødre, gled dere. Det er en glede for Guds barn. Ja, ikke bare for Guds barn i sannhet, for alle mennesker. For et hvert menneske er det en glede som ligger klar til å gripe. Den er der. En glede i Kristus. Hvem han er. Hva han har gjort. Hva vi eier i han. Og den gleden, den gjelder alltid. Og den gjelder i alle situasjoner. Og så er det så mye med møter som vi står i. Svakhet hos oss selv, skrøpeligheter. Og vi kan stå i kamper og i problemer og så mangt. Og måtte det ikke få overhånd på oss og så dra oss ned. At vi glemmer den gleden som vi eier i Kristus. Gled dere. Ikke underlig at han kan si det. Det er disse som han frykter for hvordan han skal finne når han kommer til dem. Disse som han advarer om at han vil gå fram uten skånsel. Likevel, gled dere. For gleden ligger der. Den har ikke sin grunn i hvordan det står til med de, og hva de står oppi, og hva som foregår rundt de. Nei, det har sin grunn i Kristus alene. Gled dere. Og måtte Herren få løfte våre blikk og våre hjerter opp, så vi kunne gripe den gleden som allerede ligger for oss i Kristus. Jeg skal lese salme 4. Her får vi et eksempel på hvordan det finnes en glede som er der midt i trengsel og vanskeligheter. Salme 4, vi tar med hele salmen, leser fra vers 1. Til sangmesteren med strengespill, en salme av David. Når jeg roper, da svar meg, min rettferdighetsgud. I trengsel har du gjort rom for meg. Vær meg nådig, hør min bønn. Dere mennesker, hvor lenge skal min ære være til skam? Hvor lenge vil dere elske tomhet og søke løgn, sela? Vit at Herren har utvalgt for seg den gudfryktige. Herren hører når jeg roper til ham. Bli harm, men synd ikke. Tenk etter i hjertet på deres leie og vær stille, sela. Bring de rette offer og sett deres lit til Herren. Mange sier, hvem vil la oss se det gode? Herre, løft du opp ditt åsyns lys over oss. Du har gitt meg glede i mitt hjerte, større enn den de andre har når de har overflod av korn og most. I fred vil jeg legge meg ned og sove, for du, Herre, du lar meg bo for meg selv
i trygghet. Ja, det er så trangt for David her, at han sier i vers 2 at Herren har gjort rom for han i trengsel. Ja, det er der Herren har gitt han å bo, i trengsel. Og likevel, midt i dette, så må han vitne, vers 8, du har gitt meg glede i mitt hjerte, større enn den de andre har når de har overflod av korn og most. Ja, hva er overflod av korn og most? Jo, det er jo alle de gleder vi kan finne her i livet. Vi finner mange gleder her i livet. Vi kan glede oss over et godt måltid, glede oss over gode venner, og så videre. Mange gleder. Men så er det en glede som er større enn alle disse ting. Og den hadde David fått gripe. En glede i Kristus, så hadde han en glede i hjertet, midt i all trengsel, midt i alle vanskeligheter. Og så er det Paulus formane korinterne, gled dere. Grip den gleden som ligger for deg i Kristus. Jeg skal ta med noen vers fra 2. Korinterne kapittel 6, vers 10. 2. Korinterne 6, vers 10. Der skriver Paulus at de er som sørgende, men alltid glade. Som fattige som likevel gjør mange rike. Som de som ingenting har, men likevel eier alt. Vi har talt åpent ut til dere korintere. Vårt hjerte har utvidet seg. Dere har ikke trangt rom hos oss. Men i deres eget hjerte, der er det trangt. Paulus hadde en glede som gjorde at han var alltid glad. Selv om han var sørgende. En rikdom som gjorde at han var alltid rik, selv om han var fattig. Ja, det var jo den glede og den rikdom han hadde i Kristus. Og hva gjør den gleden med deg? Jo, den gjør at ditt hjerte utvider seg. Det blir rom i ditt hjerte. Og sånn hadde hans hjerte utvider seg for korinterne. Men hos korinterne, ja, der var det trangt. Og hva handler det om? Jo, det blir trangt i hjertet, der gleden i Kristus ikke får rom. Der Kristus ikke får rom, der blir det trangt i hjertet. Hvordan er det i ditt hjerte? Har det blitt trangt i ditt hjerte, fordi gleden i Kristus ikke har fått rom der? Og Kristus ikke har fått rom. Vi går videre til det neste. Paulus formaner de om der i de versene vi leste, 2. Korinterne 13, vers 11. For øvrig, brødre, gled dere. Bli fullkomne. Bli fullkomne. Det er jo underlig. Her har han skrevet til noen som han frykter hvordan han skal finne. Han er redd om å gå fram uten skånsel når han møter dem. Her var det uryddig. Her var det mye som ikke var på stell, ikke var i orden, mye som var galt. Da bør han vel ikke legge lister så veldig høyt. Bør han vel legge lister litt lavt, ikke sant? Nei, bli fullkomne. Bli fullkomne. Hva tenker du om det i ditt liv? Er du fornøyd med å være i det uryddige? Fornøyd med det ufullkomne? Fornøyd med, ja, ting blei noe som det blei, og er noe som det er, og
Det er synder som stadig kommer der og ligger der og ødelegger. Det er forhold som er dårlige, men ja, de er noe dårlige. Så er du ryddig, og så har synden plass. Bli fullkommen, sier Herren til deg. Bli fullkommen. Og kanskje du også irriterer deg over sånt snakk. Bli fullkommen. For det er jo håpløst for deg å bli fullkommen. Og kanskje du ikke synes det er særlig evangelisk tale heller å bli formant til fullkommenhet. Hvordan er det i Guds rike? Hvordan er det med Guds barn? Jo, der er det sånn at du skal bli det som du allerede er. Du skal gripe det du allerede har. Du har gleden i Kristus. Du har en fullkommen glede i han. Ja, så grip den. Den er jo din. Og du er fullkommen. Er fullkommen i Kristus. Ja, så grip det. Så jag etter det. Det som du eier i han, det som du er i han. Bli fullkommen. Hebreerne 12, vers 4, har et uttrykk om å gjøre motstand mot synden. Der står det, «Ennå har dere ikke gjort motstand like til blodet i deres kamp mot synden.» Altså, vi skjønner her formanes det til en kamp, til strid. Ja, en kamp som koster. Her skal det bli gjort motstand like til blodet i kampen mot synden. Og hva er motivasjonen for dette? Jo, vi leser jo fra versene før, vers 1, sant? Om å løpe med tålmodighet. Når vi ser den sky av vittner som løpt foran oss, og hva er det de har løpt? Hvordan er det de har løpt? Jo, de har løpt i tro til Kristus. Med blikket festet på han. For å gripe den gleden de eier i Kristus. For å gripe den fullkommenheten de eier i han. Ja, gi akt på han. Som led tålmodig. Som strei for oss. Ja, se på Jesus, hvem han er, og hva han har gjort. Grip den glede. Bli fullkommen. Ikke slå deg til tåls, til ro, i det uryddige, i det dårlige. Ikke la synden få ro og fred i ditt liv. Nei, måtte du kjempe. 1. Korinterne, kapittel 10. Ta med noen vers der. Første Korinterne 10, og vi leser fra vers 1. For jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om at våre fedre var alle under skyen, og gikk alle gjennom havet. Alle ble døpt til Moses i skyen og i havet. De åt alle den samme åndelige mat, og de drakk alle den samme åndelige drikk, for de drakk av den åndelige klippen som fulgte dem, og klippen var Kristus. Likevel fant Gud ikke behag i de fleste av dem, for de ble slått ned i ørkenen. Men disse ting hendte som forbilder for oss, så vi ikke skal ha lyst til det onde slik de hadde lyst til det. Heller ikke må dere bli avgudsdyrkere slik som noen av dem. Som det er skrevet, folket satte seg ned for å ete og drikke, og de sto opp for å leke. Heller ikke må vi drive hor slik noen av dem drev hor, og på en dag falt 23 000. La oss heller ikke friste Kristus slik noen av dem gjorde, og ble ødelagt av slanger. Knurr heller ikke slik noen av dem knurret, og ble drept av ødeleggeren.
Men alt dette hendte dem som forbilder, og det er skrevet til formaning for oss som de siste tider har kommet til. Derfor, den som mener seg å stå, han ser til at han ikke faller. Dere har ikke møtt noen fristelse som mennesker ikke kan tåle, og Gud er trofast. Han skal ikke la dere bli fristet over evne, men gjøre både fristelsen og utgangen på den slik at dere kan tåle den. Derfor, mine kjære, vend dere bort fra avgudsdyrkelsen. Derfor, mine kjære, vend dere bort. Ja, hva trenger du å vende deg bort fra? Hva er det som har fått rom i ditt liv, som du skulle ha vendt deg bort fra? Nei, måtte du la deg advare, måtte du jage etter fullkommenhet, for du er fullkommen i Kristus. Derfor, mine kjære, vend dere bort. Og så var det neste Paulus tok med i avslutningen. Det var jo nettopp dette, la dere formane. For øvrig, brødre, gled dere. Bli fullkomne, la dere formane. Ja, formaningen er jo nettopp dette. Du må ikke slå deg til tåls i synden. Må ikke slå deg til tåls i det uryddige. Nei, du må gripe det du eier i Kristus. Må vende deg bort ifra dette i ditt liv. Som ikke er godt, som ikke er rent. Vende deg bort fra det. Og vende deg til Kristus. Og hva du eier i han, la dere formane. Det kristne livet, det er en kamp. Det er en strid. Og en blir trøtt av det, ikke sant? For vi har våre ting som aldri blir kvitt. Vi har våre ting som stadig kommer igjen og vil ha tak på oss. Og så er det så slitsomt å måtte kjempe den samme kampen om igjen og om igjen. Hvordan kjempes denne kampen? Jo, det var jo å vende seg bort fra, vende seg til Kristus, ikke sant? Bøye seg for han. Erkjenne synden. Vi leste om Samuel i går, som påpekte deres synder, hva de måtte vende seg bort fra, og så erkjente de sine synder, bøyde seg for det, og så vendte de seg til løftene. Ja, det å bøye seg, erkjenne sine synder, og vende seg til Kristus. Så er det en kamp om å bli stående i den striden, ikke gi opp. Om du er i 40 år, om du er i 60 år, om du er i 80 år, og måtte gå den samme vei til Jesus, ja, måtte du ikke bli trett? Måtte du ikke gi opp? Nei, måtte du kjempe like til blodet i din kamp mot synden, at den ikke måtte få makt over deg, at du slo deg til ro i det uryddige. Vi skal ta med noen vers fra Kolosserbrevet. Kolosserbrevet kapittel 3. Og lese fra vers 9 der. Ja, vi leser fra vers 8. Kolosserne 3, vers 8. Men nå skal dere legge av alt slikt. Vrede, hissighet, ondskap, spott, skammelig snakk fra deres munn. Lyv ikke på hverandre. Dere har jo avkledd dere det gamle mennesket med dets gjerninger, og har ikledd dere det nye mennesket, det som blir fornyet til kunnskap etter sin skapers bilde.
Her er ikke greker eller jøde, omskåret eller uomskåret, barbar, skyter, trell, fri. Kristus er alt, og i alle. Dere er Guds utvalgte, hellige og elskede. Ikle dere da inderlig barmhjertighet, godhet, ydmykhet, saktmodighet og tålmodighet, så dere tåler hverandre og tilgir hverandre, dersom en skulle ha noe å anklage en annen for. Like som Kristus har tilgitt dere, skal også dere tilgi hverandre. Men over alt dette, ikle dere kjærligheten, som er fullkommenhetens sambånd. Ja, her var det dette med å avkle seg det som er død ifra, og ikle oss det som allerede eier i Kristus, og som er gitt oss i Kristus. Og så var det et fullkommenhetens sambånd, altså så holder dette sammen, som på en måte favner det alt. Og hva var dette fullkommenhetens sambånd? Jo, det var kjærligheten. Kjærligheten som er fullkommenhetens sambånd. Korinterne, de var veldig åndelige, sånn, i det ytre. De søkte de åndelige gaver. De var aktive. Mye som skjedde i forsamlingen. Men så skriver Paulus til dem at de trenger å vise seg en enda bedre vei. 1. Korinterne 12. Og vers 31. Så skriver han etter å ha talt til dem om nådegavene. Men streb etter de beste nådegaver, og jeg vil vise dere en enda bedre vei. Altså han gir dem, det var ikke galt å være ivrig etter å fortjene og få åndens utrustelse. Det var ikke galt. Men det var noe, likevel noe skjevt her, noe vrangt. Og så sier han, streb etter de beste nådegaver, og jeg vil vise dere en enda bedre vei. Og så kommer kapittel 13, og vi tar bare med vers 1 der nå. Om jeg taler med menneskers og englers tunger, men ikke har kjærlighet, da er jeg en lydende malm eller en klingende bjelle. Ja, denne enda bedre vei, det var dette fullkommenhetens sambånd, det var kjærligheten. Og så leser vi da begynnelsen på kapittel 14, så sier han, jag etter kjærligheten. Jag etter kjærligheten. Ja, det er denne enda bedre vei som korinterne trengte å lære. Bli fullkommen, formaner Paulus. Gled dere, bli fullkomne. Og hva er denne fullkommenhet? Jo, det er jo kjærligheten. I fjor på sommersamling, jeg mener det var i fjor, det går i ball med årene fort for meg, så det kan være det var 2 år siden også. Men da var jeg med på ungdommens spørretime, og så fikk jeg et spørsmål som anklager meg. Og det var et spørsmål om bilkjøring. Og så måtte jeg erkjenne, når jeg leste spørsmålet, at ja, så dårlig er det stelt. At ikke engang på dette her så enkle måten å få ære Gud på, og lyde øvrigheten i noe så banalt som bilkjøring. Noe så enkelt. Ikke engang det makter jeg å gjøre. Jeg hadde tillatt meg å kjøre fortere og fortere. Ja. Og så stakk det. En filleting på et vis, ikke sant? Bilkjøring og trafikkregler.
Ja, så her er det øvrigheten som har gitt oss disse retningslinjer, disse regler. Og så har Gud gitt meg å lyde de som er satt over meg. Og så er det mange som synes smått om de tingene. Å lyde øvrigheten i dette, for eksempel. Og da vil jeg spørre, tenker du at du som ikke er villig å ære Gud i de små tingene, tenker du at du ærer han i de store tingene, i å vise kjærlighet? Kjærligheten er fullkommenhetens sambånd. Kjærligheten, det er selve målet. Det er det vi vokser mot, og det vi vokser i. Og så måtte jeg erkjenne at jeg hadde synda. Og så måtte jeg bøye meg for Gud i det. Og så måtte jeg be om syndenes forlatelse. Og så er det så underlig, at hva er det da som skjer? Jo, da slipper jo Guds kjærlighet inn i mitt hjerte, ikke sant? Når jeg i dette måtte erkjenne min synd, og be om syndenes forlatelse i Jesu blod, ja, så slipper jo Guds kjærlighet inn i mitt hjerte. Og bare sånn kan kjærligheten få vinne rom hos meg. Sånn at jeg kan få strekke meg etter, bli fullkommen, kjærligheten. Må du ikke bedra deg selv og tenke at du tjener Gud i de store tingene, mens du ikke tar det så nøye i de små tingene. Det er et selvbedrag. Nei, må du være tro i de små tingene også her. Bøye deg for Gud i de små tingene også her. Bare det er veien til å få bli tro i de store tingene. For bare sånn kan han få gi sin kjærlighet inn i ditt hjerte og inn i ditt liv. Bli fullkommen. La dere formane. Og det neste var, ha det samme sinn. Ha det samme sinn. Ja, hva handler det om? Det handler ikke om å være enige i alt. Det står ikke å være enige om alt. Nei, sånn vil det aldri bli der vi er mennesker i denne syndens verden. Vi vil aldri være enige om alt. Men det er ikke det vi formanes til. Vi formanes til å ha det samme sinn. Og vi leste i Kolosserne 3, vers 13, om fullkommenhetens sambånd. Og hva var det med kjærligheten? Jo, den gjør at en tåler hverandre og tilgir hverandre, leste vi der. Det er dette som er det samme sinn. Det er Kristi sinnelag. Det er kjærlighetens sinnelag som tåler hverandre og tilgir hverandre. Og dette sinnelag, ja, det fører fred med seg. Hold fred med hverandre, fortsetter Paulus. Ha det samme sinn. Hold fred med hverandre. Ja, det er bare én vei til å holde fred med hverandre. Og det er nettopp ved å la dette sinn få rom hos oss. Og her også er det jo den samme vei. For det er jo ikke sånn at du bare plutselig begynner å føle vel overfor alle. Plutselig så kjenner du, nå tåler jeg alle. Nå er de så greie alle sammen, og det er ingen som irriterer meg lenger. Nei, det er jo ikke det som er å tåle alle. Men det er at når det støter her inne, og det er så mye en kan føle overfor andre mennesker, ikke sant?
ja, så må jeg også til Jesus med det som kommer opp her inne. Mine følelser og mine tanker og min bror. Jeg må erkjenne det til Jesus sånn som det er. Ja, det er dette sinnelag som tåler og tilgir hverandre. Ja, jeg trenger selv å leve i tilgivelsen, i syndenes forlatelse, med alt det som dukker opp i mitt eget liv, når jeg går sammen med de andre. Og derfor er det også viktig at vi holder sammen med familie, sant? Vi er ikke en vennegjeng, med familie. Vi må holde sammen. Og så nettopp også dette, noe av den veien Herren bruker for å føre oss inn i sin kjærlighet. Ja, det er jo nettopp når vi støter oss på hverandre, at vi bøyer oss og erkjenner for Herren hvordan det er, og søker syndenes forlatelse også for det. Søker og tåler hverandre, søker og tilgir hverandre. Ha det samme sinn. Og dette er veien til å holde fred med hverandre. Og kjærlighetens og fredens Gud skal være med dere. Og kjærlighetens og fredens Gud skal være med dere. Ja, hvis vi vil lese det litt vrangt, så kan det jo høres ut som nå har vi kommet med en lista med krav som du skal oppfylle. Og oppfyller du det, ja, da er Gud med deg. Gjør du disse tingene, ja, så skal kjærlighetens og fredens Gud være med dere. Nei, det er ikke sånn vi skal forstå det. Men hvor er det Gud er med deg? Jo, han er jo med deg når han forfører deg på sine veier. Dine egne veier. Ja, der går ikke Gud med deg. Klapper deg ikke på skulderen og ønsker å liksom hjelpe deg på dine veier. Nei, han kaller deg til å vende deg ifra dine veier. Og vende deg til seg. Og følge han på hans veier. Og det vi har lest her nå, ja, det er jo Guds vei. Nå skal du vandre med Herren, så må du jo vandre på hans vei. Kanskje vandre dine egne veier. Og tenke at kjærlighetens og fredens Gud er med deg. Nei, du må vandre på hans veier. Jesaja 55, og vers 6-9. Søk Herren mens han er å finne. Kall på ham den stund han er nær. Den ugudelige må forlate sin vei, og den urettferdige sine tanker, og omvende seg til Herren. Så skal han forbarme seg over ham, og til vår Gud, for han vil gjerne forlate alt. For mine tanker er ikke deres tanker, og deres veier er ikke mine veier, sier Herren. Ja, deres veier er ikke mine veier. Og salme 1, så leser vi om disse to veier. Og da står det at Herren kjenner de rettferdiges vei. Og denne vei, ja, vi må ta det kort, det er jo Jesus Kristus selv, ikke sant? Han som er veien, sannheten og livet. Det er bare den vei som er gitt oss, som vi kan få vandre sammen med Herren. Nei, måtte du ikke vandre dine egne veier, og tenke du kan få med deg kjærlighetens og fredens Gud der. Nei, han har gitt oss en vei å vandre. Og det er den vei som Paulus her formaner korinterne til å holde seg på. Gled dere i Herren. Bli fullkomne. Ja, for dere er jo fullkomne i Herren. La dere formane til å stadig vende tilbake, til å ikke gi opp kampen, men til å leve i denne striden hos Jesus. Ja, ha det samme sinn. La dette Kristi sinnelag få rom hos dere.
Ja, hold fred med hverandre, og kjærlighetens og fredens Gud skal være med dere. For Guds rike, det er jo ikke som verdens riker. Nei, det er kjærlighetens og fredens rike. For det er kjærlighetens og fredens Gud som regjerer der. Og nå var det ikke så mye tid til overs til de to siste versene, men vi skal ta det ganske kort. Vers 12. Hils hverandre med et hellig kyss. Alle de hellige hilser dere. Et hellig kyss. Det hellige, ja, det er jo det rene, ikke sant? Det rene. Og et kyss, ja, det er jo kjærligheten, ikke sant? Det er jo tegn på kjærligheten, kysset. Et hellig kyss, ja, det er jo et, det er jo renhet og kjærlighet. Det er det som skal få råde mellom de troende. Sånn skal vi være overfor hverandre. Hilse hverandre, hjelpe hverandre til å leve sammen i renhet og i kjærlighet. Hils hverandre med et hellig kyss. Alle de hellige hilser dere. Og så kommer vers 13, som er en velsignelse, som brukes sammen med den aronittiske velsignelsen vi leser i 4. Mosebok. Herren Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn være med dere alle. Ja, Herren han lyser velsignelsen over sitt folk. Lyser velsignelsen over sitt folk. Sant? Her er det løfter om Herren Jesu Kristi nåde. Sant? Det er som den ropes ut, rekkes ut. Hos Jesus så gjør ikke Gud med deg etter hva du har gjort deg fortjent til, etter dine gjerninger. Nei, han møter deg med nåde. Og så ropes denne Jesu Kristi nåde ut til deg. Guds kjærlighet. Ja, Guds kjærlighet, den er åpenbart på korset der Kristus døde i ditt sted. Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn. Ja, han vil være med deg. Han vil overbevise deg om synd. Han vil vise deg Kristus. Og han vil styrke deg og utruste deg. Så du skal vandre med Herren, nå målet, og leve for de neste den tid du har her. Mektige løfter, mektige tilsigelser. Herren Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn, være med dere alle. Og så er det sånn med Guds ord, at det rekkes fram. Og så er det om vi hører. Og vi tar det imot. Det er jo så underlig med Guds ord. At det blir den til del som tar det imot. Så rekkes disse mektige løfter, denne rike velsignelse ut. Ja, måtte du lytte. Måtte du slippe det inn. Måtte du ta det til hjertet. At det ble ditt. At du hadde del i denne rike velsignelsen og ikke viste den fra deg. For øvrig, brødre, gled dere. Bli fullkomne. La dere formane. Ha det samme sinn. Hold fred med hverandre. Og kjærlighetens og fredens Gud skal være med dere. Hils hverandre med et hellig kyss. Alle de hellige hilser dere. Herren Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn være med dere alle. Amen.